Hei, jeg heter Tim. Oi, hva det der for noe? Oi, hvor jeg? Uga, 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 vi tar han. Kom on, vi tar han. Out. Nå har vi deg. Ha, ha, ha. Unicorn power. Yippee! Kom, vi stikker. Vi bruker laserumpa mitt å komme opp. Vi skal ha 3 double cheeseburger. Dere får aldri mat.